Hallo alle sammen, jeg håper dere har savnet denne scenen her, for det har sannelig jeg. I dag så er vi tilbake med et superspennende spill. Alle sammen, hjertelig velkommen til... Så i dag, folkens, i dag skal vi ta og spille et spill som heter Days Gone. Jeg husker jeg så traileren til det spillet her 2016, og siden den gang så har jeg rett og slett gledet meg som et lite barn. Traileren, den tok bokstavlig talt rett og slett pusten fra meg. Så mye har jeg gledet meg til det spillet her. Det spillet her skulle egentlig komme ut i fjor, men så ble det utsatt et år, rett og slett fordi de ville finjustere spillet. Og det skjønner jeg godt, altså jeg respekterer det. Selv om jeg gledet meg utrolig masse til å spille det for et år siden, men jeg gledet meg enda mer nå, og endelig! Får jeg lov til å gjøre det, og vise dere det. Vise dere den sanne gleden. Den sanne spillgleden som jeg har overfor spillet. Så forestill deg at du er alene i verden. Hele verden er fylt opp med freakers, altså zombier, mer eller mindre. Det er selvfølgelig noen overlevende, men de har blitt ganske sånn... tullerusk øyne. De har blitt litt koko for å si det sånn, for å si det vilt. De har blitt faktisk helt f***a der. Men før hele utbruddet her skjedde, så ble kona din skadet, og ble sendt vekk med et helikopter. Og de sa at du skulle dra dit for å da finne henne igjen. To etterpå skal vi ta og se om vi gjør det. Jeg gleder meg utrolig masse til å vise dere her, og bare ta og kjøre på. Farvel og welcome to paradise. Her er det fullt kaos, ass. Ok, så vi har Deacon. Og så har vi broren. Til Sara. Oh, shit. Dette er seriøse greier, ass. We need help. She's been wounded. What's wrong with her? Well, she's not. Whatever the hell's going on out there, she's been stabbed. Så alle sammen her er jo i panikk. Ingen vet jo egentlig på hva som skjer. If we don't get her to a hospital, she's going to die. There are no more hospitals. Oh, come on. No more hospitals. You got doctors, you got triage, you got a mass unit. Oh, look, I'm just a grad student, okay? I got volunteered for this. I'm not even supposed to be out here, okay? Okay. I've only got room for two of you, okay? Two. Well, you got room for two of you? You're overweight, okay? I can only take two of you. Two. Come on now. Come on, help me. Come on. Therapy, huh? You're gonna be all right. For it's Vilas. Boozer, let's go. We gotta get on that. We gotta get on that chopper. Bruiser, yeah. That Bruiser. I'm like kissed, no? Go. Go with her. I'll be okay. I just got there. I've been through worse shit than this before. You know? Where are you going? What? Where? Refugee camp, west of Three Finger Jack. No. Boozer is never gonna make it without me. Må hjelpe broren, ass. Må hjelpe kompisen sin. Det er viktig. Det er viktige verdier. Flate, ass. Det er seriøst respekt, ass. Det er seriøst respekt, ass. Fy flate for et spill her. For en introduksjon til spillet. Fy flate. Nå skjønte jeg. Jeg fikk sånn gåsehud i ansiktet og på hendene der. Det kom en sånn frysning i hele kroppen. Fy flate for et spill, ass. For et fantastisk spill. For en start på en spill, ass. Det snurrer. Det er så nydelig, ass. Fy flate.
Så vi er tilbake 2 år senere. Vi er i skogen. Freakers all dead. Og gutta boys, vet du, gutta boys. Gutta boys er om tykt og tynt. Er på motorsykkeltur. Eller ikke. We lost him. He can't be far. Wait, hold on, cut your engine. Uh-oh. Shit, she's alive. Alvarez. Alvarez, hey. Alvarez. Alvarez. What happened here? I mean, who did this? Was it Rippers? Rippers? Okay, so we're going to introduce... Okay, så vi, det er motstandsbevegelse her også. Så det er Rippers. Vi har Freakers. Rippers. Så dem gjorde det her. Let's go, boys. Let's go. You can't be far. Chase down Leon. Ok, skal vi styre noe, det skal vi game. Hold X to boost. Fett. Hey, hva med kissen her da? Hey, kompis! Hvorfor må du være så aggressiv, da? Ikke ødelegg så greiene igjen, da! Jeg kaster sånn flammegreier! Woohoo! Rått, ass. Det er fett. Det var utrolig vanskelig å styre sykkelen, egentlig. Ah, yeah. Let's go. Nå snikker han, da. Hey, gutta! Vent på meg, gutta! Han der snakker av. Å, fy flate. Nei! What? Hva som skjedde? Jeg tror han punkterte hjulene igjen, som sånn. Woo! Cover me, right behind you. Nå ble skuddverksting her, ass. Ok, la oss ta den. La oss ta den, vi tar den. Eller kanskje ikke. Nei, nå har det stukket av, hæ? Nå har det stukket av. Selvfølgelig har jeg gjort det. Thinking! Where the hell's he going? There isn't shit out of here but a bunch of freaks. Well, maybe I was wrong about him having a deal with Copeland. No, Leon's been fencing shit to Copeland for a long time. I finally caught up with him. Tracking clues. Hey, wait. Hold up. Jeg er sikker på han rattet der, ass. Wait, here. Ja. Altså, det er ikke noe vei opp her. Hvorfor alle dager skulle han gått opp dit, da? Hva i alle dager? Det er jo bare en vei, kompis. Booster! Da ser du han, ja. How'd you learn to track shit, anyway? I used to go elk hunting with my old man when I was a kid. Ended up tracking shit for miles. Veldig drønne. Den her plassen kjenner jeg igjen. Det skjer jo. Oi, oi, oi! Åh! Du blir jo skutt på, kompis! Det er ikke han! Ta han da! Spring etter kissen, jo! Kan ikke la han der forsvinne, vet du? Kan ikke la han der komme seg unna?
Hvordan springer jeg i det spillet her da? Ja, du hører at jeg blir så giret på hele spillet, altså det er helt slutt. Sekunder for her på å utløse noen ritualer og sånn. Oh shit! Åh, oh, fy flate! Se hvor mange freakers der da, se hvor mange som kommer på brua her! Åh, oh, ok, la oss ikke stå her da, hæ? La oss ikke stå her. Nei, vi skal her, hvem da? Where's that boy? Ja, sånn skjer. Sånn skjer, vet du, kompis. Prøv å stikke av fra oss her. That's a hell of a way to go. It's slow. A lot of pain, but I suppose. Så det blir bare verre, hæ? Det blir bare verre, kompis. I wasn't gonna waste to pull it not on her. I'm on for a second now. Where's the stash, Leon? If you tell us, unlike you, I can promise you we'll make it quick. Kompis, Leon, du er ille ut, altså, kompis. Du er ille ut. Leon, you got a little problem here. See, they can smell your blood. Det er bare, du, dykken, det er ikke bare blod jeg kan lukte av freakersen, ass. Jeg kan også lukte at den er en feiging! No, wait! Alright, no, I got it right here, take it. Where? In the cemetery, in the old cemetery. Thank you. No, you said! Do it. Så han kommer til å dø ansett. Det var enten så var det skyten, eller så var det å la han bli spist levende av freakers. Do it. 1, 2, 3. Do it. Ikke spille sånn følelsesmusikk nå her. Nei, ikke gjør det. Akkurat jeg trodde. Kan ikke spille sånn trist musikk da, vet du. Kan ikke føle sympati for den fyren der. Tuck's gonna need something for the bounty. For the bounty? Okay, so... Ja, for Deacon og Boos er mest sannsynlig dusørregere. Bounty hunters, så jeg får peng for å ta ut folk. Nei. Yeah, shot out my damn fuel pump. Nei, Leon traff jo... Traff jo fuel pumpen. Vet jeg hva det er på norsk, men han traff jo den på sykkelen hans. Det er jo ikke bra, helt tatt. Eller Deacon har en bedre idé. Så nå er jo spørsmålet, er Deacon en person som har gode ideer, eller er han en type som har hele tiden ideer, som er utrolig dårlig? Det er enten eller. Enda mer guttastemning, hæ? Enda mer guttastemning. Hey, hva gav Leon deg? En map av noen slags. Once we get my bike back, let's head up to the cemetery, look around. Yeah. Okay. Stemningen her da er jo mystisk. Her er veien å spørre av. Her kan vi ikke komme forbi. So tomorrow, get the drugs, take them to Tucker, collect on Leon's bounty. Then I say we head north. Du snakker booster mot Tucker. Don't matter, I think you do us good. Get the hell away. Her er en freaker. Det skjer som en relativt stor verden da. Bare den lille biten her. Skjer ut så mye å gjøre. Hold on, something's blocking the road. Careful. I saw a setup like this a couple days ago. A bunch of rippers blocked the road with an old truck. Nei. Du, Booster. Til og med jeg, kompis, kan lukte her fra milevis avstand. Dette lukter ikke bra i det hele tatt. Dette er ikke bra. Dette er ganske et setup, ass. Jeg kaller det. Følg med, folkens. Jeg kaller det. Jeg er sikker på at dette er et setup. Det kommer til å bli angrepet en toner nå. Ja, hva sa jeg?
Det var som ventet, ass. Det var akkurat som ventet. Ok, hvordan slår jeg? Hvordan fighter jeg spiller her? R2 to perform melee attack. Oh. Ta han, kompis, ta han nå. Fikk han, ta han nå. Der, ja. No mercy, boy. No mercy. Ride with booster to Crazy Willis. Det skal jeg gjøre. Jeg blir skikkelig sånn uggen av å være med. Coming up on the old Nero checkpoint. We're almost there. Nero checkpoint. Så her skjer det greier. Her må jeg i hvert fall tilbake og utforske når jeg kan dra i den store verden, hvis det er mulig. Hvis det er mulig å dra tilbake der. Shit, how you wanna do this? Let me your shotgun, I'll walk point. Det likte han ikke. Han likte ikke det å låne shotgunen, Jesus. Looks like that checkpoint had him backed up pretty good. Yeah, a lot of good it did him. I'd rather be buried back with the goddamn pioneers. Yeah. Shit. Look at them all. Bunch of goddamn dumbasses. Hey, how come this guy didn't show you? Hey, Mr. Fed, can we sit here and wait till the goddamn horde comes through and just kills us all? One rag. Bad way to go out, trapped in a shithole like this. Enda mer. Jeg vil bare lete etter så mange biler som overhodet mulig. Finn så mye ting som overhodet mulig er klare. Spesielt i begynnelsen av spillet. Det er sånn som jeg er åpen. Her kan vi kanskje ikke gjøre det. Her er det noen spennende greier. Hva er inn her, tror du? Altså, jeg er livlig for å komme en spiller og sånn her nå. Ok, her har vi vann, en sterilizer og en rag. Alright. Det var det vi fant her. Kan vi åpne døra, eller? Nei, det går ikke. Eller så er det så mye mer spennende her nå. Smell that? Oh, Jesus. There. Come on, let's go. Hey, hold up. How many Molotovs you got left back here? Let's hit it on the way back. Leave it. Yeah. Men hva er det for da? Leave it my ass. Son of a bitch. You're hoping someone's home. Ja, men gutta boys, si hva det er. Hva er dere for da? Sounds like you got your wish. Bakke, der vi kommer fra, kompiset. Svært så aggressiv man skal være, da. Ikke måte på. Han er glad i det shotgunen sin, ass. Seriøst. Going up there again. What are you talking about? Goddamn refugee camp. You only act like this when you're thinking about going up there. Act like what? It's not your fault that she's dead. Drop it. If you'd gotten on that chopper with Sarah, all that would have changed is you'd be dead too. Well, just drop it. Hvorfor er det bare å snakke om at Sara er død? Det skjønner jeg ikke, ja. Får vi vite liksom allerede nå, eller hva greia? Oh. Fett, de er blinde jo. Nice. Ja, vær still. Du tiltrekker oppmerksomhet, kompis. Skru av dere alarmene, dikken. Forferdelig. Heard enough out of you. Der, ja. Ja, det er kort, da.
Swarmer Ear? Nei takk. Nei, kommer ikke på tale om. Altså, tror du ikke jeg vet hva som skjer hvis jeg går an meg, eller? Hvis jeg går nærmere når det er? Ja, jeg sjokket å si det. Jeg skjønte det. Jeg skjønte. Nei, egentlig så er jeg bare mest happy for at det ikke var en jumpscare, egentlig. Kunne ha vært det, men det var ikke det. Heldigvis. Og her er det greia da. Her er det stash. Bandasje og rag og hele pakka. Det er bra, la oss flytte bilen her da. Flytt bilen. Get it out. Let's move on. Nei, Deacon! Deacon! Nå må jeg fikse alarmen her også. Igjen! Etter en gang. Nå må jeg fikse rafela dine, kompis. Skru det av. Her skjer det greier da. Her er det masse scrap på. Som jeg kan ta med. Hallo kompis! Har vi bare en eller? Det er bare en da. Sorry. Det er ikke tid for å danse noe, kompis. Det er ikke tid for å danse. Men da bare kommer seg ut. Et nest? Du har bare brukt den siste. Du har noe shit til å gjøre mer. Ja, ja. Burn Freakers Nest. Ok. Så freakersen dem har bygget seg liksom et hjem, på en måte. Ok. Spennende. Kom igjen da! Hvorfor skulle jeg være så vanskelig da, plutselig? Der da! Digg! Konge! Let's go! La oss bare få oss vekk her litt, Hell yeah, brother. Now you're talking. Nå ser det som vi kommer oss plass her nå. Vi gjør fremgang her nå. Vi gjør seriøst stormskritt med tanke på fremgang. Det er kult å se, ass. Det er kult å se. Jeg liker spillet på spillet, sånn. Litt vanskelig å bruke kontrollene. Det er det eneste som trekker tannene ned. Synes det går litt sånn tregt. Det er ikke veldig direkte. Var litt vanskelig, men det er mest sannsynlig en vanlig greie. Du skal vel ikke dra inn der, hæ? Altså, det har klikket for alle sammen, jo! De tar jo hverandre, de går jo bare rundt og... Hva gjør de, egentlig? Leter etter ting, og... Vinner med gæren. Du bare... ...ride down through. Du puller så mange av dem opp som du kan. And I just, I go in through the back, down that hill, find the garage. Shit. Alright, you just give me a few minutes to find the part that I need, you ride back, we ride the hell out. After I kill a few of the bastards. Swear to God, you got a death wish. Like I said,
Not tonight. Run, you stinking sons of bitches! Booster är vet, booster är det. My boy. My man. My freaking man. Find Crazy Willy's garage. Okej, jag kommer inte att gå rätt dit. Det kommer jag inte att göra. Get out of here, you little shits. Jag kommer inte gå om vägen. Bushes probably called for stealth, they haven't spotted remain or raw, okay. Ska vi ta den ut? Det är vi. Vi tar den ut. Back again. Ikke tiltrekk deg for mye oppmerksomhet, du kompis. Ikke tiltrekk deg for mye oppmerksomhet. Sterilizer. Bandasje. Her har vi en baseball bat. Perform, melee attack. Alright, melee. Oi, blomster. Ah, ikke gå nærmere, ikke gå nærmere, ikke gå nærmere, ikke gå nærmere, ikke gå nærmere. Ah, nei, stikk av, stikk av, stikk av, stikk av, stikk av. Han så meg ikke, han så meg ikke, han så meg ikke, han så meg ikke, han så meg ikke. Han så meg ikke. Skru av romlykta. Skru av den lommen ut der. Jeg kunne ikke sett jeg har den på. So find the way into the garage. Still gotta find a way into Willy's garage. Gotta be a fuel pump inside. Hurry your ass up. I rode past one of those, what the hell do you call them? Jeg ser ut som noen greier. Sigils. Men det her er vel ikke den garasjen vi skal i, tenker jeg. Suppressors. Fett. Jeg kan ta setten på med en gang, faktisk. Det er ute. Det er den på. Her har jeg finnet noen greier også. Nei, det vil jeg ikke ha. Spennende det her for noe. Kerosene. En rag. Oh, shit, shit, shit. Vent. Hvor du skal da? Det er slutt og tull da, hæ? Slutt og tull. Da så... Ah, nå stikker den da. Hva er han det? Han er vekk nå. Hvorfor må det være barn, egentlig? Det har fått ganske sterkt inntrykk, ass. På meg, sånn helt seriøst, når det er barn. Her da. Rug og beer bottle. Find fuel pump. Scrap. Det er noe mer da. Her finner vi litt bandasje. Her har vi enda en kerosene. Jeg vet ikke helt på hva man bruker det til. Jo, man kan bruke det til molotoven, regner jeg med. Jeg tror det er det i hvert fall. Oregon. Tourism collectible. Her er skapet noen greier om ammunisjon. Deilig. Digga å få ammunisjon, ass. Det er gud da. Kerosene, scrap. Enda med scrap her.
Det skjønnes med en sykkel i hvert fall. Det er muligheten til nævskate. Ja da. Da fikk vi en fuelpump. Dig. I'm heading out to the highway. Det er så sikkert bra ut. I det hele tatt. Rippers. Boser. Boseman. Rippers. Motstandsbevegelse. Ikke bra. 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 Kom oss til gårde. Vi kommer oss til gårde. Vi kommer oss til gårde. Jeg kommer, kompis. Jeg kommer. Her da. Yes, her da. Oi, medkit. Da sa det. Da sa det. Kom an. These tats are dead symbols of a dead man. Dead symbols of the lost. Hva i alle dager er det galskapen da? Men gassbrenner? Det ser helt jævlig ut, altså. Det ser helt jævlig ut. Men er det seriøst det her, Rippers? Tok vi ikke... Hvem var Leon da, egentlig? Hvem i alle dager var Leon? Ok, jeg blir skikkelig skeptisk på her, ass. Ikke vekk fra Boozer da, hæ? Ha ikke vekk fra godbussen min. Sjekk armene hans da. Fy flate. Det der er ille, det der er ikke bra. Sjekke! Fy flate, sjekke bak der, sjekke bak der! Ok. Gutta, dere må komme dere vekk, nei, kødde ikke. Dere må komme dere vekk nå, akkurat nå. Ikke skje på deg! Skje heller bak deg! Boozer, kom igjen da! Gærne gud da! Fy flate! Så dere på hvor mange freakers som var bak deg, eller? Så dere legit på hvor mange som var bak deg? Det var liksom all den Boozer jobba drithardt og lenge for å få vekk, og så plutselig kommer han etterpå. Safe place. Thank God. I'm gonna go out, find some shit for your arm, get my bike. You gonna be okay? Yeah. Så de har bygd opp i alle fall, de har laget en base, og det er kult å se. Så vi er tilbake i basen nå. Don't leave my bike there. No. I'm gonna be going out on foot while it's still light out. Hey. I've got some ammo if you need it. In the footlocker by the door. Thanks. Hey. Don't take my shotgun. Tilbake med en shotgun, ass. Boozer. Alright. There you go. Thanks, brother. Just feel kind of naked without it. Ja, da har en veldig sterk tilknytning til det der shotgunen sin, ass. Uten tvil. Fett. Gunlocker, new items. Sidearm, new item. Nei, det var jo vanlig våpne. Special. Crossbow. Vi er equipet det. Kult. Også, ammunisjon. Gull, ass. Kult. Også i basen.
guttene her har jo... Guttene er rutt, ass. Fett. Nei, men fy flott, ass, for et spill. Days Gone, starten av spillet. Magisk. Magiske tilstander, folkens. Det er så rått å se. Jeg håper virkelig at du digget episoden. Hvis du gjorde det, så ta og legge igjen en stor tommel opp. Så gjerne også legge igjen en kommentar i kommentarfeltet. Og husk å abonnere på kanalen hvis du ikke har gjort det. Og selvfølgelig vil si mer av Days Gone. Rått spill, ass. Rått spill. Kult. Vi snakkes da. Ha det godt. Okay.